Hei og velkommen tilbake igjen. Den 8. mars i år så arrangerte Palestina-komiteen en demonstrasjonstog i Oslo. Og dette skulle jo være til støtte for å markere kvinnedagen på 8. mars. Så når den demonstrasjonstoget der startet, i det det begynte å starte, så var det jo noen jødiske kvinner der som hadde fått lov og blitt med i det toget der. Men der vaktene kom og stoppet disse her. Det var noen jødiske kvinner. Og årsaken til var det at disse bar noen sånne faner oppe med for å gi støtte til de som var voldtatt og drept, jødiske kvinner som voldtatt og drept i massakren 7. oktober. Til støtte for dem. Og da eksploderte det i Palestina-komiteen. Å gi støtte til noen som var voldtatt og drept av israelittere, det skulle man ha seg frabedt i deres tog. Ikke sant? Så da begynte Palestina-komiteen å rope: ingen sionister i våre gater, ingen sionister i våre gater. Så der ble de jødiske kvinnene, de ble stoppet. Så de fikk ikke lov. Og jeg sier at en sionist, det er en som mener at opprettelsen av staten Israel er gjort lovlig i henhold til folkeretten. Det er egentlig en sionist. Helt lovlig etter folkeretten. Så det som Palestina-komiteen her egentlig gjør, de aksepterer ikke folkeretten. For det de gjør, de bare aksepterer islam og ikke folkeretten. Ja. Videre begynte medlemmene i Palestina-komiteen å rope: free Palestine from the river to the sea. Altså frigjør Palestina fra elven til havet. You see? Og det betyr jo at Palestina vil ha Israels land fra Jordanelven til Middelhavet. Det betyr at de vil kaste jødene på sjøen, eller jage dem vekk, eller drepe dem. Det spiller ingen rolle. Bare palestinerne får jødenes land. Og når Palestina-komiteen gjør dette, så gjør de akkurat det samme som Hamas. Derfor så sier jeg, den Palestina-komiteen, det er Hamas. Og den har til hensikt å utslette staten Israel, drepe eller jage alle jødene på havet. Det er det som er deres offisielle politikk og vilje. Er du med? Og her ser vi at Palestina-komiteen brukte jo kvinnedagen til å vise og demonstrere sitt hat mot jødene og den jødiske stat. Så man brukte kvinnedagen for å fremme Hamas interesse i Norge. På kvinnedagen. Er du klar over det? Så på denne måten så støtter jo Hamas, Palestina-komiteen, Hamas 100%. Og Palestina-komiteen gjør som Hamas vil. Og de driver jødehat og antisemitisme av verste slag midt i åpen gata i Oslo. Der kommer jødehat og antisemitismen fram. Som jeg sier, i god nazistil. Det er ikke noe forskjell på den demonstrasjonstoget som gikk nå i Oslo, og på demonstrasjonstoget som var nede i Nazi-Tyskland før krigen. Og var før krigen, stort sett, det hadde.
Og så har vi saken her at nesten alle norske politikere på Stortinget, de støtter og bevilger hvert år titalls millioner kroner, ikke bare til Palestina-komiteen, men også til alle de andre 20 organisasjonene som alle støtter Hamas og vil boykotte Israel, og som elsker palestinerne. For palestinerne, det er Hamas. Det er Hamas supportgjeng. Ikke sant? Akkurat som du heier på Liverpool, fotballaget, så er du med i supportgjeng. For det er det der. Palestina-komiteen er med i supportgjengen til Hamas. Så da sier jeg at når norske politikere støtter organisasjonen som støtter terrororganisasjonen, da er dette i strid med lov om terrorfinansiering. Det er direkte i strid med lov om norsk lov om terrorfinansiering. Og den strafferammen om å støtte penger direkte eller indirekte, den er forbundet med 10 års fengsel. Den. Lov om terrorfinansiering er det 10 års fengsel på. Opp til 10 års fengsel. Og da sier jeg, det at politikeren her på Stortinget tillater en sånn organisasjon å demonstrere og gjøre dette til sånn en demonstrasjon til støtte for Hamas og vise sitt hat til jødene. I et norsk demonstrasjontog i norske gater. Det er jo hinsides. Det er jo helt forferdelig. Og det er jo egentlig reinspikket nazipolitikk. Politikerne våre har samme sinn som nazisterne hadde overfor jødene. Ingen forskjell. Goebbels, Jonas Gahr Støre, han ville jo en gang ikke innrømme at Hamas hadde begått et terrorangrep og drept uskyldige kvinner og barn. Det ville han aldri ta i sin munn en gang, at de hadde drept noen. De sa det at ja, han kunne kanskje vært med på det var et terrorangrep. Men han sa ikke at de hadde drept noen. Skjønner du? Og ikke fikk jo kongen heller lov å kondolere med den der. Så her er regjeringen vår, det er nazipamper som sitter på Oslo, for å si det rett ut, som sitter i regjeringen i Oslo. Det er i spørsmål om jøder, så er de reinspikket nazipamper som sitter der. Og da sier jeg alltid det at hvis Putin vil avnazifisere Europa, så bør han egentlig ha begynt med Norge. For Norge er det verste jødehatslandet i Europa. Bare så du får høre det. Så kunne han ha lagt Ukraina være i fred. Sånn sett. Så jeg mener at når politikerne tillater dette, fortsetter å dele ut penger, og støtter den organisasjonen. Og nå var det jo siste gang de hadde, så kom de den 7. januar, nei februar, så kom de opp med 275 millioner, det nevnte jeg vel i forrige video, 275 millioner som de ga til den UNRWA-organisasjonen, som igjen opererer som en del av Hamas inne i Gaza. Derfor så legger jeg ned påstand om at norske politikere som vil støtte Palestina-komiteen med penger, de har gjort seg fortjent 10 års fengsel. For det er så grovt å drive jødehat og støtte opp om jødehat og støtte terrororganisasjonen Hamas. Det er det ingen unnskyldning for. Det er ingen formildende omstendigheter. Jeg sier de skal ha 10 års fengsel. Hele gjengen. Burde de inne. Og de partiene som har vært med på det, de skulle ha vært boykottet av norsk politikk. De skulle ha vært boykottet av media, aviserne alle sammen. De skulle ikke få lov å drive valgkamp eller noen ting. AP, SV, og de som har støttet. Senterpartiet vet ikke om de har gjort det. Høyre har gjort det. Erna Solberg har jo gått opp og sagt at hun er for palestinerne. Og imot Israel. Det gjorde hun en formiddag her for en stund siden. Men NRK slettet det. Men jeg fikk det med meg. Det var i den tiden hun var litt trykket på når det gjaldt at det her mannen spilte penger på aksjer. Ikke sant?
Da kom hun frem med det i en nyhet tidlig på morgenen, eller frem til middag. Da kom hun frem med at hun skulle støtte palestinerne. Hun hadde tatt et standpunkt at nå skulle hun støtte palestinerne, ikke Israel. Så hun har tatt standpunkt også, så nå er hun også med Høyre. For de som støtter Hamas, de går nemlig imot Gud. For Gud støtter Israel, for det er han selv som har opprettet det. Det var det som var mitt budskap til deg i dag.